Herregud, jeg lurer på hvilken det er. Hæ? Jeg lurer liksom på hvilken det er, ja. Er det Nintendo 64, eller? Herregud. What? Se her, da. Jeg liker hvordan det ser ut som en VHS. Sånn jeg aldri har opplevd. En... Åh, ja, vi må sette den i selv. Fancy. Sette den inn selv? Jeg så den riktig vei, jeg har ikke peiling. Ja, nå så den riktig vei. Skal vi se. Power. Nå skal vi spille FIFA her. All right. Ja, ja. Det er jo underholdning i det her også, da. Sitte og bare se på snø. Der, vet du. EA Sports FIFA International Soccer 1993. Lyd nå. Oho! Det var lyd. Heftig. Dette er ikke jeg vant med. Vi har A, B, C. Ja, det har aldri vært på det. C i spillverden. Det er HD, da. Du ser at det er en person, i hvert fall, så det er godkjent. Jeg er sikker på en person. Kanskje ikke. Kickoff. Der, da. Hvordan, herregud, han har ballen! Dette var jo helt... Ok, jeg har ballen. Hvordan senter jeg? Det var ikke sånn. Det er sparket. Oi, ok, det funket. Nei, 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 nei. Kan du ikke ta ballen fra deg? Kan du ikke ha en sklitakkel, liksom? Nei, det er ikke sikkert det fantes sklitakling på den tiden. Det var det som er morsomt på FIFA, å sklitakle folk. Bare løp på den. Sklitakling. Der. Nei! Nå? Ja! Nei! Legg merke til at keeperen sin arme ble plutselig lenger. Ja, jeg merket det. Greit. Nei! Nå er det skudd. Den var så nærme at den gikk inn her. Vi spiller. Merke. Nei! Nå, nei! Er du seriøs? Var det i mål? Hva kan du ta den, da? Få det til meg. Mål! Nei! Nei! Hvordan går det der, Ant? Jeg vet ikke, men jeg har skåret det, så nå men da, kan men, jeg... Men da må skje feiringen her. Ok. Ja. Smilfjes. Smilfjes. Kjempebra. Kjempedeilig. Nat Webster. Ja, det der, vet du. Du ser jo deg. Jeg klarer det å løfte den. Ja, men hele TV-en. Jeg vet prøv liksom. Løften. Jeg vet liksom ikke. Nei, ikke. Åh, legende, da. Herregud. Takk kampen.